Hei, jeg heter Birgitta, og jeg har danset, løpt, syklet, holdt på med masse yoga. Og jeg har en tendens til å bli veldig stram i lår, sete, hofter. Og hvis du også kjenner til det, sitter mye foran datamaskin, eller går mye i høye hæler også for eksempel, så bli med meg på en liten velværeøkt. Etter du har trent, så kan det være godt å få litt ekstra fokus på disse områdene for oss jenter, for vi blir jo ikke mer fleksible her med årene etter man holder på. Så, kom ned på ett kne, kom foran på kneskjellet, og et lite triks er å ha to matter, det gir ekstra beskyttelse. Foten foran skal helst være foran kneet, så du kan kunne se foten. Du skal henge i hoftene dine, lene forover, skuldre tilbake. Så skal vi ta tak i armer og skuldre, for det er viktig. Lenger vi det bort. Høyre knyttneve ned. Og løfte foten forsiktig bak. Henter foten. Og ikke skade deg selv og rykk benet hardt og fort inn. Få skulderen tilbake. Len deg ned i hoftene. Og så rolig, forsiktig kan du trekke frem. Hvis det ikke er nok, og du vil ha litt mer, dette er forsede lår, så tar vi tak i det jeg kaller for hofteåpnere. Ned på albuer, lar innsiden av foten få vippe litt opp og kne ut til siden. Og tro det eller ei, det kan være at du etter hvert kan komme ned på albuer. Og henge med hodet. La det være helt fritt. Og så bli her en stund. Og hvis det heller ikke kjennes nok ut, så kan vi gå enda dypere. Kom litt opp. Trekke foten inn under deg. La kneet være bøyd. La foten være flat. Ikke strukke dette her. En hånd frem, skuldre tilbake. Og svaneaktig lar du haken få lene hele veien ned. En arm, skulder tilbake, og kommer lenger ned. Og her kommer velværebiten, for her skal du da helst bare bli en stund. Hvis du ikke kjenner noen ting i høyre setemuskulatur, høyre hofte som er i fokus, forsede lår, så har du kanskje gjort et eller annet feil. For her kjennes det når du gjør det riktig. Etter du har vært her en stund, kan du komme opp. Forsiktig, endelig kan du komme opp på den siden som er litt vond. Trekker inn motsatt ankel over kneet. Og så får du tatt litt mer på setemuskulaturen. Du kan flette fingrene, løfte på utsiden av kneet, skuldrene tilbake. Sitter vi her litt. Og hvis du har lyst til å være med på en økt til, så følger du med oss i neste uke.